I år som I fjor så skal vi gjøre opp status for Norsk Rikstoto. Det betyr at vi skal se litt på hva som skjedde I fjoråret. Og vi skal selvfølgelig også se framover for hestesporten. Og det skal vi gjøre sammen med spillselskapets administrerende direktør og selskapets styreformann. Så velkommen til Harald Ørum. Takk skal du ha. Og velkommen til Jan-Petter Sissener. Takk, takk. Jeg har lurt mye på en ting, Jan-Petter. Du driver jo en butikk I finansverden. Du har tjent gode penger. Du kan leve et godt liv. Og så plutselig se at du har funnet på at jo da, jeg blir styreformann I Norsk Rikstoto. Ja, det to ting å si til det. Jeg tror ikke man skal slutte å jobbe. Jeg tror den dagen du slutter å jobbe, så begynner du å dø. Og jeg har ikke noe hastverk med det. Når det gjelder denne styreformannsjobben I Rikstoto, så begynte det egentlig som varamann for galoppen I styret, før det ble til vel styrerepresentant for staten, og så endte det opp med en telefon fra Listhaug, som spurte om jeg kunne tenke meg å ta på meg det oppdraget. Og etter å ha tenkt noe om et døgn og snakket litt med Harald, så sa jeg at det skulle jeg gjøre. Det dreide seg jo bare om 6 møter I året. Ja. Så det var slik da, Harald, at du kjente Jan-Petter fra før? Ja, kjente han I den forstand at Jan-Petter satt I vårt styre på Euroen, og jeg var direktør der for nesten en mannsalder siden. Så, men ikke noe mer enn det. Men vi treffer hverandre både på travbanen og på galoppbanen, så jeg vet veldig godt hvem herr Sissener der. Ja. Ok. Og du lot deg charmere av Sylvi da, skjønner jeg? Jeg vil si at jeg har latt meg charmere enda mer etterpå. Ja, det får vi diskutere I et annet forum. Det skal vi gjøre. Men nei, jeg synes det var en tidlighet. Det jo en sport. Altså, jeg har jo holdt på som hesteier. Første galopphesten hadde jeg vel for 43 år siden, og første travhesten for 41 år siden, og jeg holder på for en del. Og til det så har det vært veldig omfattende hestehold, og så har det vært nesten ikke eksisterende, og så det nå litt på vei tilbake. Men du visste jo på en måte at jo, nå stikker jeg hodet litt inn I et vepsebål. Nei, jeg trodde at ting hadde endret seg, men det hadde det jo ikke. Og det var kanskje enda verre nå enn det var tidligere. Så jeg burde kanskje gjort litt bedre hjemmelekse. Ok, men betyr det at du, da begynte du I juli I fjor, du har vært her I 11 måneder. Angrer du på at du sa ja? Nei. Men jeg hadde nok ikke sagt ja hvis jeg visste hvor omfattende det var. Eller tidkrevende og arbeidskrevende. Det mye, mye tankevirksomhet, men også mye møter, e-mailvekslinger og så videre. Men jeg synes også det utfordrende. Jeg har jo aldri sagt nei til en utfordring. Så, og det synes jeg faktisk gøy. Skulle vel ønske at vi kjørte mer på motorveien I stedet for en humpete landevei, men... Jeg synes det morsomt. Du fornøyd med valget av styreformann her da? Det veldig hyggelig å ha en formann som engasjert og har tid. Jeg sier har tid, så hører vi hva Petter sier for noe, men det veldig fint å ha en å spare med, og som ikke minst så kunnskapsrik om det som vår primærvirksomhet, nemlig spillvirksomhet. Det synes jeg morsomt å spare med. Vi ikke alltid enige. Nei, men ikke det bare en fordel da? Kjempefint. Det spesielle saker dere veldig uenige? Ja, litt uenige om spillmeny kanskje. Det kanskje det som mest fremtrædende for øyeblikket. Det hvordan spillmenyen til Rikstoto skal se ut. Altså, hvordan det ser ut I dag, hvordan det skal se ut I fremtiden. Det kanskje noe av det vi bruker mye tid på å diskutere. Ok, la oss komme tilbake til det da. La oss starte med 2015. Hvordan summerer du opp 2015? 2015 var etter forholdene et bra år for Norsk Rikstoto. Vi økte omsetningen vår. Vi leverte på budsjett, og ikke minst vi klarte å lansere en rekke nye produkter som har slått godt til I markedet. Det gjelder både enkeltprodukter og måte å spille på. Jeg tenker på spesielt på 5+, altså åpningen mot Frankrike, men også disse på lagløsningene våre, som gjør at folk kan spille sammen. Det har vært to suksesser begge to, og det det jeg vil huske 2015 for. Men hvis vi da tar tallene for 2015 da, så omsatte vi altså I fjor for 2,5 milliarder. I 2000 så omsatte vi for 3,6 milliarder I 2015 kroner. Vi har gått ned I markedsandel fra 20 til 10% om I sammenlignet de 10 siste årene.
det da grunnen til å være så fornøyd? Ja, altså vi omsatte for 2,6 milliarder kroner I 2006. Vi omsatte for drøye 3,7 milliarder I fjor. Det har vært en steady vekst gjennom hele perioden, I gjennomsnitt en 3-4% per år, og det omtrent det hva markedet for øvrig har gjort. Det vi selvfølgelig ikke har klart å kompensere for, den markedsandelene som de utenlandske bokmengene har tatt. De omsetter for et sted mellom 11 og 15 milliarder kroner. De har hatt en fantastisk økning. Likeledes har Norsk Tipping hatt en bra økning. Det kommer av at de har fått lov til å introdusere en rekke nye spillformer. Bare I januar 2014 kom de med 63 nye spill, og det ligger så langt utenfor det konsesjonen vår tillater at vi har ingen mulighet til å matche det. Men da det, når du sier utenlandske bookmakere, de tar jo ikke noe av hestespillet. Det betyr at folk velger å spille på andre ting enn hest, da, med andre ord. Ja, folk, spill spill. Og når folk I spillmodus, så ser de etter de interessante objektene. Og derfor det så viktig for oss å ha attraktive produkter. Ikke bare mellom klokken 6 og 9 på kvelden, når stort sett hovedarrangementet på travbanen går, men faktisk tilnærmet nesten hele døgnet. Hva sier styreformannen da? Hvordan skal vi ta tilbake de tatte andelene? Etter ditt syn? Jeg tror det mange veier til Rom, og, eller mange måter å gjøre det på, men det ikke én vei, det mange bekker små. Jeg ser jo gjerne at vi kanskje prøver å konsentrere antall spillformer så vi kan få et større på. Kanskje hvis vi kan få en endring I beskatningsformen, hvilket jeg håper på, at vi kan gå fra brutto til nettobeskatning, at vi kan kanskje øke tilbakebetalingsprosenten noe. Men fremfor alt så handler det om å få publikum tilbake til banen. Vi må få flere folk som de facto interessert I hest, hestesport og gjerne hestespill. Mm. Nå var det mange ting, men du var inne på dette med tilbakebetalingsprosenten. Mm. Det vet jeg at du, Harald, har vel vært ganske bastant på at den ikke kan økes. Det har jeg ikke sagt, men jeg sier at det å øke den med de nåværende rammebetingelsene, det ganske vanskelig. For å ta et eksempel. Norsk Tipping hadde for 10 år siden en tilbakebetalingsprosent til sine spillere på 52,5%. Da var vår tilbakebetaling 66. I fjor hadde Norsk Tipping et tilbakebetalingsprosent på 76%, og vi på litt underkant av 68. Skulle vi justert vår tilbakebetalingsprosent på Norsk Tipping-nivå, for å ta det eksempelet, uten å øke omsetningen, vel å merke, så hadde, det gått, hadde vi gått bak ca. 260 millioner kroner I hva vi kunne gi tilbake til formålet vårt. Og sånn sett jo det som Jan-Petter regner på viktig for oss, og I tillegg til å øke tilbakebetalingsprosenten hvis vi skal gjøre det, så vil vi også få andre rammebetingelser, deriblant statsavgiften. Ok, det bringer oss jo over på dette med konsesjonen. Jeg går ut fra at det må være en av dine viktigste oppgaver. Ja, vel, altså jeg liker ikke å si mine oppgaver, våre oppgaver. Okay. Ja, det det. Og det har vært litt skjevheter I de, kan du si, konsesjonsbestemmelsene. Vi har hatt femårskonsesjon. De nye spillformene som fikk lov å lanseres var det I fjor, av veldedige foreninger, fikk tiårskonsesjon. Problemet med å ha femårskonsesjon at investeringene skal nå skrive seg over fem år, eller fire år, eller tre år. Du må skrive det over eller vi synes at du må skrive det over konsesjonsperiodens varighet. Og det gjør at det tyngre å investere, og gjør oss da litt handicappet hva gjelder innovasjon og det slike. Så I vår konsesjonssøknad for kan si, perioden som starter 1.1.17, så har vi anmodet om å få fem års rullerende konsesjon. Det vil si at den alltid fem år, okay. Inntil den ikke fem år lenger. Og det får vi håpe at vi får gjennomslag for. Disse synspunktene I hvert fall møter vi sympati når vi møter departementet. Men sånn som det nå, så går jo 3,7%, 140-150 millioner I året, rett I statskassa. Får man gjort noe med det? Jeg optimist der også, og så det ikke bare det at det går 150 millioner I statskassa, det går 30 millioner også til statens hestesenter på Stavrum. Jeg synes vi har mottatt god forståelse for vårt ønske om å få endret beskatningsformen fra brutto til netto. Får vi det gjennom? Ja, hva sier du Harald? 50-50? 70-30? Jeg tror virkelig vi har fått forståelse for det tvers gjennom det politiske miljøet. Harald gjort en god jobb. Vi har møtt politikerne. Jeg tror også Travforbundet har møtt politikere. Det bør kunne løses.
Hvordan egentlig opplegget i Norge i forhold til med konsesjonen sammenlignet med andre land? Har vi verre betingelser i Norge enn i landet går an å sammenligne seg med? Det som spesielt med Norge jo at vi har bruttobeskatningen. Altså i Sverige som har en høyere beskatning, men de har nettobeskatning. Og det gjør altså at du betaler beskatt for på vinstavdraget, eller det du sitter igjen med netto. Og det gjør at de for eksempel på den helgen vi akkurat har bak oss på elitloppet, så kan de faktisk også tjene penger på 85% tilbake til spillerne, med en høyere beskatning enn det vi har. For Norsk Rikstoto så det går det regnskapet i beste fall i null. Når det gjelder andre land så det alt fra 2-4% beskatning. Noen lavere, noen høyere, men vel, vi har et spillmonopol og dette prisen vi betaler. Men man kan betale på en annen måte enn det vi gjør i dag. Men du var inne på dette med tilbakebetalingsprosent. Du har opptatt av den. Jeg litt opptatt av det, men jeg tror fremfor alt så spillerne veldig opptatt av det. Og, du spiller jo litt, du også. Ja, jeg gjør det, så egentlig så burde jeg være mer opptatt av det. Ja, men det kanskje ikke det som drivkraften min, jeg vet ikke. Men det jo åpenbart at når alle andre spilleprodukter har en høyere tilbakebetalingsprosent, så det veldig vanskelig for Harald, nesten uansett markedsføring, å øke hans andel av folks spillerlommebok. Tror jeg. Og du har altså, hvis spilleren var smart, så hadde du bare spilt på rødt og sort på et kasino. For da har du liksom 98,5% tilbakebetaling. Men heldigvis så synes folk det andre ting med hestespillet som viktig. Men jeg tror likevel så må vi være konkurransedyktige på i hvert fall de hurtig repeterende spillene hva gjelder tilbakebetalingsprosenter. Så det en sak jeg lurer på. Hvis jeg tilfeldigvis så gressenker man en mandag og bestemmer for at i kveld vil jeg spille på hest. Så har jeg da to alternativer i hvert fall. Jeg kan spille V65 til Leangen, der det kanskje 1,2 millioner setning. Og så kan jeg spille V64 i Sverige, der det 4,5-5 millioner omsetning. Da sier det seg vel, selv hvor jeg kommer til å spille, at jeg velger Sverige. Det jo naturlig. Hvilken betydning har det at jeg spiller til Sverige, fremfor å spille til Norge? Den eneste forskjellen, og den ikke ubetydelig den på langt derifra, det jo at vi betaler en progresjon til Sverige på alt det spillet vi distribuerer på vegne av dem. Og sånn sett det lavere lønnsomhet for norsk hestesport at du velger å spille til Sverige enn til Norge. Men det jo en gang slik da, at kunden har alltid rett. Kunden må få lov til å ha det valget. Og så gjør vi det vi kan for å spre informasjon om de norske stevnene, da Leangen i dette tilfellet, slik at du som spiller har et bedre grunnlag å vurdere løpene på Leangen enn det du har hvor det måtte være Ferjestad for eksempel som det var i går, og vurdere da Leangen som mer interessant å spille på. Men det ikke pottene som styrer hvor vi spiller, Jan-Petter? Jo, det vel egentlig gør. Altså, for storspilleren så det jo pottene, det jo det han jakter på. Jeg tror de fleste andre som har mer begrensede midler burde jo holde seg unna disse store spillene, eller spille dagens dobbel eller vinner eller sånt noe, at de ville over tid oppleve å vinne flere ganger. Det som jo tilfelle også at når du sitter foran skjermen din mandagkveld og skal vurdere Leangen mot, hva var det, Ferjestad, skal du huske på at fra Leangen så det stort sett da 65% tilbakebetaling. Men jeg tror ikke jeg overlever å si at nordmenns andel på svenske spill nede på 40% omtrent. Og det vil si at det forskjellen å spille på hjemmebane og bortebane, kan du si. Og jeg tror din evne til å ha bedre og mer kvalifisert informasjon bedre i Norge enn den i Sverige. Det nok et poeng. Men hvis det nå blir sånn da, at norske spillere gjør som meg da, på en mandag og velger, da velger jeg hele Sverige, for da lever jeg i drømmen om den store potten. Hvilken betydning har det for norsk hestesport? Ja, det klart en utfordring, og utfordringen jo at vi klarer sammen med travselskapet da, eller jockeyklubben for den skyld, å ha så attraktive spill og attraktive felter som interessant å spille på, at man tross alt velger noe på hjemmebane som kjent.
Og derfor jobber vi da gjennom vårt eget informasjonsselskap og gjennom programinformasjon og spillinformasjon for å promovere det i den beste spilletiden for oss. Og det en tilpasning som vi gjør hver dag, hver uke, og sørger for at våre spill og innlevering på våre spillformer, hovedspillformer, så gunstig som overhovedet mulig i forhold til deg som spiller. Men forsvarer dere at din filosofi jo flere spill, jo mer å spille på, jo bedre det? Nei, egentlig ikke. Men vi må sørge for at vi har et spill for enhver smak, og det veldig mange ulike hensyn vi skal ta, og det veldig mange ulike krav kundene har overfor oss som spilleverandør. Noen passer det å spille V4, og noen passer det å spille V75, altså for å ta de store pullspillene. Og sånn som i Norge, så det klart en risiko for at hvis vi har for mange pullspill, så kan det bli for tynt, og sånn sett blir pullene uinteressante for de store spillerne. Ja. Mens derimot i Sverige, hvor det de store pullene, så gjør det mindre. Men skal du ta den konsekvensen og fullføre resonemanget helt ut, da måtte vi jo legge ned V75-arrangementet vårt på lørdager og heller spille hver lørdag til Sverige. Men da tar vi bort noe av flaggskipet også. Og det viktig å ha to tanker i hodet samtidig her. Vi skal både promovere et godt spillprodukt, vi skal også være med å promovere en god opplevelse på det å være hesteeier og drive med trav- og galoppvirksomhet i Norge. Nå brukte han et ord som vel dere har brukt begge to. Opplevelse, Jan Petter. Ja. Hva betyr det ordet for deg med tanke på trav og galopp? Jeg tror det betyr at jeg tror det viktigste for meg er at familien opplever det som noe positivt, en opplevelse å være med på travbanen. Da skal du ha fasiliteter som du føler ønsker deg velkommen. Du skal gjerne ha en god bit mat, hvis det skal si rundt middagstider. Det skal være pent og ryddig og hyggelig å gå rundt, eller hyggelig å sitte. Det tror jeg familien vil sette pris på. I tillegg så skal man jo ta vare på hesteierne. Det må være positivt å være hesteier, det må være en opplevelse. Der tror jeg også vi har en del å gjøre. Altså, business proposition for å være hesteier jo tross alt svært lite attraktiv. Du ber noen bruke 150 000 kroner i året for å i snitt tjene 40, og i tillegg kommer innkjøp av hesten. Og da må det gapet, altså alle hobbyer koster penger, men da må du ha en positiv opplevelse på det gapet. Og det tror jeg svært viktig. Og det så har vi i tillegg til det, hvis vi ikke greier å skape en opplevelse i det å være hesteier, så vil den svært negative trenden vi har i utviklingen på antall hesteier bare fortsette og fortsette. Og det den største faren for norsk hestesport inn i fremtiden. Ja, for det fødes jo færre føl hvert eneste år. Det jo halvert av travføl. Ja, og det vel dessverre slik, Harald korrigerer meg om jeg tar feil, men det vel knapt nok travhester nok i Norge i 2020 til at vi kan ha en løpsdag, altså et løpsprogram om dagen. Det har to konsekvenser. Det ene at vi har for få hester, og det blir for få løpsdager. Den andre at løpene, fordi det såpass stor forskjell, så blir løpene kanskje uinteressante som spilleløp, eller mindre interessante i hvert fall som spilleløp. Og dessverre har det vel vist seg at sporten har hatt en dominerende innflytelse over måten man setter sammen løpene på. Og det ikke noe feil nødvendigvis med det, men noen må sette på seg spillerens hatt. Så hva det de som tross alt betaler gilde ønsker seg? Store felter, jevne felter og store potter. Og spennende løp. Men det føles jo litt rart hvis jeg da har en god hest da, som gjør det bra. Og så kommer det et nytt system der man sier at nei, de beste hestene, de skal starte i de dårligste sporene. Jeg jo ikke akkurat med på å trikke min interesse for å være hesteier. Nei. Men det kan heller ikke være slik at hvis du heldig og vinner 10 løp på en lokalbane i løpet av et år, så har du akkurat tjent nok penger til å bare tappe 50 000 på aden i profesjonell trening. Det heller ikke morsomt, så vi må nok spisse premiepottene. Jeg synes det mye viktig at det færre mennesker som vinner litt. Man skal holde drømmen i gang om å kunne tjene penger på dette. Ok, men mener du da at det skal være færre hester i hvert løp som får premie? Jeg tror du må variere hvor du den. Jeg tror ikke nødvendigvis det det samme på en Leangen som det på en Bjerke.
Hvis man ønsker å spisse produkter litt, eller på en annen lokalbane. Men hvem bestemmer egentlig dette? Altså, hvordan egentlig forholdet mellom Rikstoto og norske travselskap? Ja, jeg synes jo at vi har hatt et veldig godt samarbeid med travselskap når det gjelder dette med planlegging av terminlister, for eksempel. Og vi har vært flinke til å på en måte skape et godt tilbud over hele landet. Der hvor skal vi si, diskusjonene kommer, det går på deles på løpsutskrivning, for der har vi åpenbart to forskjellige interesser. Det ene interesse å lage gode løp som fremmer norsk avl, for det formålet til travselskapet, eller vi skal ha gode løp for å ha gode spilleløp, som formålet til Rikstoto, det måten vi tjener penger på. Og det, i det ligger en konflikt. Og det har vi vel bare delvis lykkes med, tror jeg, og sort ut til det. Men det som Jan Petter sier, at vi må være mye flinkere til å lage gode spilleløp, og da det dessverre sånn at da må den hesten som så god at den i de øverste divisjonene, da må den kanskje reise litt for å møte andre gode, nytter ikke å få nødvendigvis alle skal ha krav på løp på egen hjemmebane, alltid. Føler du at du gitt noe mandat når det gjelder forholdet mellom travselskap og Rikstoto? Nå har jeg vært så lenge ute at jeg ser jo faktisk ikke at det noen forskjell på Norsk Rikstoto og DNT. Det to organisasjoner som begge har de samme formålene egentlig. Vår oppgave jo å legge forholdene til rette for norsk hestehold, norsk hestehavl og så videre, og prøve å overføre mest mulig penger til sporten, tilbake til sporten. Deres oppgave jo omtrent det samme. Og det at det skal være noen konflikt mellom Norsk Rikstoto og DNT, det mer skapt av de DNT som ønsker å finne en felles yttre fiende, enn det hva som burde være realiteten. Men ta nå dette med bane da. Vi har jo en god del travbaner rundt om i landet. Hvem eier egentlig travbanene? Ja, det en morsom spørsmål. Jeg tror hvis du spør de forskjellige, nå det veldig forskjellig fra travbane til travbane. Mm. Men jeg tror nok det en opplevelse om at det de lokale travlag som eier banene. Og det gjerne sånn, vet du, at det morsomt å gå på restaurant så lenge noen andre betaler. Og det har nok vært litt slik. Det fellesskapet som i en årrekke har bygget opp og vedlikeholdt disse banene. Men når de skal selges, så skal liksom pengene være lokale. Tar du Leangen, som jo har vært veldig mye i vinden, som et eksempel, så det jo fellesskapet som har betalt for Leangen, både direkte og indirekte gjennom en årrekke. Leangen har jo i tillegg da vist seg at de har greid å selge 200 mål opp gjennom årene, som de har spist opp, eller delt ut, eller brukt opp premier, eller brukt andre ting. Jeg tror det å være eiendomsbesitter, det krevende, og utvikler krevende, og det må skje sentralt, om det være seg i Rikstoto, eller DNT, eller i Leangen eiendom, for den saks skyld, men det være en topp profesjonell organisasjon, og som innser at eiendomsmassen fellesskapet. Og derfor så har jo vi da reagert litt grann i Leangen-saken i fjor og i år. Litt grann var vel det? Ja, det gjør det ikke i hvert fall. Nei, jeg skal ikke det, men det to ting der. Jeg tror den sittende styret i Rikstoto er overbevist om en ting. Skal du få noe vekst i hestesporten, så må du publikum tilbake til banene. Det mye lettere å flytte hestene til publikum, enn det å flytte publikum til hestene. Det vil si at vi har vært grunnleggende prinsippmotstander av å flytte Leangen til en eller annen lokal utenfor. Viktigere det at vi opplever at Leangen, de pengene, de fellesskapets penger. Og det må være Trav-Norge som fatter den beslutningen at vi, Trav-Norge, vil omdisponere de verdiene som ligger der. Og derom strides de lærde. Derfor har vi intervenert, derfor har det nye styret i DNT fått det utsatt. Og så får vi se hva den endelige konklusjonen blir, men det vil overraske meg om ikke vi ser i hvert fall en stor, ny og bred diskusjon om dette. Burde etter ditt syn da vært flere travbaner i Norge som ble nedlagt? Nei, men der jeg litt amatørmessig, men ideelt sett så hadde jeg samlet hele Trav-Norge i et eiendomsselskap. Og så hadde jeg gått i banken og lånt en masse penger. Og så hadde jeg rustet opp de fasilitetene vi har. Begynt med Bjerke, og så kanskje Leangen, Jarlsberg og andre.
For disse verdiene, de råtner aldri. Altså, attraktiv eiendom, beliggende sentrumsnære områder, de råtner aldri. De kan svinge litt med konjunkturer, men det blir ikke flere. Så det ideelt sett, så hadde vi gjort det. Så vil det kanskje være noen som hevder at så har det vært gjort noen avtaler som kanskje nødvendiggjør salg. Men ideelt sett, nei, og så hadde vi hatt sesongbaner, og så hadde vi fokusert på det Harald er opptatt av, og jeg også, nemlig at du kan skape arenaer som kan brukes mer enn de 30 løpsdagene I året. Og da tror jeg liksom en tanke som vi leker med jo racingbaner, der de ligger, og så treningsbaner utenfor sentrum. Men hvis jeg da påstår at spillemessig, så tror jeg det ville vært lurere at man for eksempel la ned Klosterskogen, Momarken og Drammen, og så kjørte man heller løp 3-4 ganger I uka på Bjerkebanen. Jeg vil gjerne bare ta opp den tråden fra spørsmålet til Jan-Petter. Jeg tror at vi kanskje skal ha flere travbaner, ja. Enn det vi har I dag. Jaha. Men det bør ikke være totalisatorbaner. Altså skape treningslag hvor det skapes aktivitet og interesse for travhesten, ponytrav, montésport og så videre. Men vi kan ha færre totalisatorbaner med gode anlegg, gode fasiliteter for publikum, for det to vidt forskjellige ting. Jeg tror altså at vi skal bygge opp en konkurransesport og en konkurransearena hvor vi har toppfasiliteter både for utøvere og ikke minst for publikum, og vi skal rekruttere folk. Men der hvor det skal bedrives til daglig, det på treningsbanen og det på travbanen. Men tror dere alvorlig talt at det mulig å få flere folk tilbake på travbanene? Ja, det jo avhengig av hva du har å tilby av opplevelser det. Hadde du Rod Stewart her hver løpsdag, skulle jeg love deg at det vært fullt. Og da får vi sørge for at vi har ting som så at det så attraktivt at publikum ønsker å komme hit. Jeg skjønner tankegangen din, men jeg for å være helt ærlig, jeg tviler litt på om vi klarer det, fordi at altså, det eneste som sikkert jo at alt I en kontinuerlig endring. Kanskje det sånn at den tiden over da folk går på travbanen, kanskje de heller vil sitte hjemme og spille på PC-en og se på løpene, bortsett fra når det storløpsdager. Ja, det vi bekymret for. Fordi det vi også helt sikre på, det at du rekrutterer ikke nye hesteeier eller nye oppdrettere bak en PC. Nei, men det heller ikke lett å rekruttere hesteeier hvis jeg som potensiell hesteeier vet at ja, det 96% sjanse for at jeg kommer til å tape penger på å kjøpe hest. For å si det måten, kjøper du deg en seilbåt og seiler rundt, så vil du også tape penger. Eller motorbåt for den saks skyld. Så det en investering I en hobby da? Hobbyer koster penger, stort sett overalt. Det vi håper på, at hvis fasiliteten var god nok, så kunne du kanskje få firmaer til å kjøpe en hest for de ansatte, ta med de ansatte på banen, få en positiv opplevelse, så da håpet at opplevelsen for de ansatte en slik karakter at de kommer tilbake. Det ikke noe vanskelig å få et firma til å sponse et løp, å være med sammen med de ansatte og ha en hesteeier for en dag opplevelse. Det som den store utfordringen, det å få disse menneskene til å ha en så positiv opplevelse når de her, at de kommer tilbake. Dette vil vi mer av, liksom. Og hadde vi fått til det, så hadde vi kanskje greid å lave en Statoil-hesten, en Yara-hesten, en Hydro-hesten, og så kunne de slåss, og så kunne man ha litt sånn bedriftsintern konkurranse. Mm. Men det tror jeg et stykke unna, men jeg faktisk optimist på det området også. Ja, og da mener du at nøkkelen å lage bedre arrangementer I Norge? Nøkkelen bedre fasiliteter, bedre arrangementer. Det må være lystbetont å gå på travbanen. Mm. Jeg tror du spurte min kone om hennes entusiasme for å gå på Bjerke, så jeg redd at den ikke veldig høy. Nei, men går det ikke hver onsdag? Nei, det får jeg ikke til. Så har jeg et spørsmål til deg når det gjelder spill. For du driver jo I fondsbransjen, og hvis du skal få meg til å kjøpe andeler I fondet ditt, hva tror du jeg går etter da når jeg skal vurdere om jeg skal kjøpe hos deg? Avkastning. Sannsynliggjort avkastning. Riktig. Og hva må til da? Da må den være tilgjengelig, den informasjonen. I travsporten har vi det som heter eksperten, som jeg da oppfordres til å kjøpe andeler I. Men jeg får ikke vite hvordan ekspertene gjør det. Hvordan kan du da forvente at jeg skal investere pengene mine I eksperten? Det tror jeg Harald skal svare på. men det hadde jo vært morsomt da, å lave en gullrom blant disse såkalte ekspertene.
Sånn at den som leverte best tilbakebetalingsprosent, jeg vet ikke om det finnes, faktisk fikk en ordentlig gullerot, så det blir litt... Jeg har veldig tro på konkurranse. Ja, det jeg helt enig med. Og ønsker jo... All konkurranse hjertelig velkommen. Bare konkurransen skjer på like vilkår. Problemet til Norsk Rikstoto at våre konkurrenter I spillmarkedet har helt andre vilkår. Hva sier du da om dette med at vi får vite hvordan ekspertene gjør det? Jo, altså, skal vi tenke på hva eksperten og hva slags produkt det egentlig da. Fordi eksperten det var et ekstra trinn på stigen som vi satte inn. Så går alt fra Lyntoto til de som egne eksperter, for å si det sånn. Hvor Lyntoto det laveste trinnet du skal opp på. Og så har vi da et trinn som heter eksperten, og så har vi da lynbanker, og så videre, og så videre. Og ekspertproduktet som sånn, da tar du rygg på en som bokstavlig talt ekspert. Og du må tro på det. Og så det da selvfølgelig, så får du da dine bonger, og du får vite hvordan det går, og så videre. Og vi har jo også en rangering av disse ekspertene, og det en av markedsavdelingens oppgaver, det å hele tiden også bytte ut de som gjør det dårligst, for å få nye eksperter som gjør det bedre som sådan. Og det finnes jo ligatabeller og så videre på dette, akkurat på samme måte som det nå finnes på disse på lag kjendisligaen som vi nå akkurat har introdusert. Så det skal fullt mulig orientere seg om det. Men kan jeg se hvordan, hvis jeg velger å følge nettavisen da, det tilgjengelig informasjon så jeg kan se på... Nei, ikke oppdatert til hver tid der, ikke. Nei, men det burde det vært, for når jeg skal vurdere å kjøpe fond hos Jan Petter, så kan jeg jo bare printe ut en side og se at i april så økte verdien der med 1,95, og han har så langt siden 2013 gjort det så og så bra. Ikke det nyttig informasjon? Jo, det nyttig spill, det. Mm. Så bra. Vi må jo også da til slutt se fremover. Du var inne på at vi fikk 5 pluss I år. Hva kan vi se for oss at kommer videre fremover? Ja, det som utfordringen videre fremover jo første rekke å skape gode spillerprodukter I Norge. Mm. Og for meg som ansvarlig for spillet så det et tankekors at vi har stadig færre hester som kommer I banen. Den norske travhesten starter mindre eller færre ganger per år enn det kollegaene I Sverige gjør, og enda mindre hva kollegaene I Finland gjør. Altså vi må legge ting til rette for at vi får de hestene vi tross alt har tilgjengelig ut I banen oftere. Og skape gode norske spillerprodukter, det pri 1. Det kommer ingen store nye produktnyheter som ligger på beddingen nå. Nå må vi jobbe med det vi har og få det ordentlig opp I lufta. Og da vi helt avhengig av gode spillprodukter, og da vi helt avhengig av et godt samarbeid med travselskap og jockeyklubben I første rekke. Mm. Hvis du tenker på ditt første, konkluderte vi med at du ikke angret på at du tok jobben, eller hvor endte det egentlig? Nei, vi konkluderte vel ikke, og jeg tror det the jury still out. Det ingen tvil om at det morsomt, og jeg tror nemlig at hestesporten går inn I vesentlige endringer I året som kommer, og det morsomt å være med på de endringene. Og til dels initiere det, men I hvert fall være med på diskusjonene som kommer til å forårsake dem. Men det har nok vært vesentlig mer krevende enn det jeg regnet med, tidkrevende. Men det gøy. Så... Det noe du ikke har fått til, føler du? Ja, det kan jeg ikke legge skjul på. Men om det vår skyld eller hvem sin skyld det skal jeg ha utsagt. Men det som slo meg da jeg begynte jobben I slutten av august, det var jo at ingenting hadde endret seg. Og vi hadde en del diskusjoner og møtte en del mennesker som sa mye rart. Det foranledningen at vi tok initiativet til et stormøte, fellesstyremøte, mellom Norsk Jockeyklubb, Norske Travselskap og Rikstoto, som fant sted I oktober. Og det var en åpen agenda, man diskuterte liksom, utfordringer. Jeg tror alle var enige om utfordringene sporten hadde. Og så trekker man vel konklusjoner om at vi skal ha arbeidsgrupper. Hvis man la den dere starte med helt blanke ark, hvordan vil du gjort det for å optimalisere være seg spill, det løpsteknisk, TV, fremtidens TV-program og så videre. Jeg tror det var 5 eller 6 arbeidsgrupper som laver en innstilling. I full åpenhet I samarbeid mellom styrene og alle deltar. Inntil det en 10 dager, og så slår da plutselig styret Norske Travselskap seg på tvers, og vil ikke lenger backe den utredningen de sammen hadde vært med på. Og jeg synes, så har vi et stormøte for et hundretals kan si, forståelse på hverandre. Og det ble ikke den suksessen jeg hadde håpet.
Jeg hadde håpet at man skulle gå ut av det møtet med en klar oppfatning om veien fremover, men det ble litt halvveis, vil jeg kalle det. Det var ikke mislykket, men det var ikke vellykket heller. Og etter det så har vi jo da fått kjærlighetsbrev fra Norske Travselskap, som synes ideene var gode, men vi bare gjør alt sammen på nytt. Og det det noe som preger travselskapet, så det vel omkamper. Men nå har vi et nytt styre, og det skal i hvert fall sitte i 10 måneder til, så vi håper vi rekker å gjøre noe konstruktivt på de 10 månedene. Det virker jo som et vesentlig mer handlekraftig styre. Ok, men du virker jo som du litt sånn halvfornøyd med samarbeidet med travselskapet. Jeg tror vi skal skille mellom det travselskapsstyret som var. Altså, jeg har ikke noe problem med å være uenig. Jeg har ikke noe problem med å ta saklige diskusjoner. Jeg har store problemer med at man enig om noe, og så går man ut av rommet, og så plutselig så man ikke enig allikevel. Det gjør jo det veldig vanskelig å drive ting forover. Det nye styret DNT har jeg hittil bare positive tanker om og samarbeidene. Så jeg tror de handler kraftig. Og så har jeg kanskje lært meg at det veldig stor forskjell på forretningslivet og foreningslivet. Og det må jeg ha rett for. Hva den største forskjellen da? Jeg tror i forretningslivet så fatter man rasjonelle beslutninger. I foreningslivet så har man mange andre hensyn å ta. Lokaliteter, lokale travlag, for eksempel i DNT-sammenheng og så videre. Det er et mye, selve oppbyggingen er mye større. Det som har sjokkert meg er jo at man velger ledere i travselskapet, og når man går ut fra generalforsamling, så har man ikke tillit til det styret man har valgt. I hvert fall ikke etter noen måneder, og det er jo skremmende. Ja. Men du har ikke tenkt å gi deg? Nei, jeg har jo valgt for et år til, så vi får sitte det året. Og går ting som jeg håper, så har jeg ikke tenkt å gi meg da heller. Du er i hvert fall still going strong, Harald. Ja, jeg ser utfordringer hver dag, ja. Og den dagen jeg ikke ser utfordringer, så kommer jeg ikke på jobben, for å si det sånn. Og sånn sett er vi inne i en veldig spennende periode. Det som Jan-Petter sier er jo på en måte en utfordring i seg selv. Eksternt har vi masse utfordringer. Jeg tenker på ikke minst ny pengespillov, som kommer lagt fram for Stortinget i løpet av høsten siste. Vi ser alt som skjer rundt oss. Sverige, Finland, Danmark er i støpeskjeen, spillpolitikken. I tillegg så skal vi fornye vår egen konsesjon, så det nye utfordringer hver eneste dag, og det kjempespennende. Du i bånd og grunn optimist på vegne av hestesporten i Norge, eller ser det mørkt ut? Jeg optimist. Jeg tror du må være optimist, skal du ha den jobben jeg har nå. Fordi at hvis du ikke det, så driver du et begravelsesbyrå, og det ikke særlig fremtidsrettet i hvert fall. Og jeg tror at våre kunder, de søker opplevelser, og får vi dette riktig pakket inn, så tror jeg vi skal kunne tilby vesentlig bedre opplevelser enn det vi har gjort så langt, sammen med travselskap og sammen med galoppen, og da tror jeg vi også får folk tilbake på banene. Det mitt inderlige håp. Da gleder jeg meg til å se hva jeg får oppleve når jeg kommer på travbanene utover i 2016, og så sier jeg takk for praten, og så håper jeg vi møtes om et år og kan summere opp på en måte som gjør at vi tror det går rette veien for norsk hestesport. Takk skal du ha. Tusen takk.